Temaet på denne andakten er, vil du følge Jesus, eller vil du gå fra han? Men først litt om konfirmasjonstida. Vi nærmer oss mai måned, og det flere har kallet vårens vakreste eventyr, konfirmasjon, står for døra i tinnbygdene. Tiltakene som har vært sett i verk fra nedstenging av samfunnet 12. mars i fjor og fremover, setter fortsatt sitt preg på den tida vi lever i. Så også den kirkelige verksenda. Nå kan vi ha gudstjeneste med opp til 100 deltakere. Så lenge vi holder 2 meters avstand, kan vi ha felles salmesong. Vi kan ha dåp, vigsler og gravferd. Vi kan ha, og vi skal ha, konfirmasjon her i mai. I heimene er det satt opp regler for hvor mange en kan samle, og på utsteder er det andre regler. Disse restriksjonene gjør at en deler opp feiringa i konfirmasjon i kyrkja og venter med familiefesten til høsten. I Rjukan og Hovin blir konfirmasjonsgudstjenestene til høsten dette året. Men altså, i Austbygde og Atrå blir det konfirmasjonsgudstjeneste på Kristi himmelfartsdag og på pinsedagen. Så til andakten. Jeg har valgt ut en tekst vi skal ha på konfirmantenes gudstjeneste i Atrå denne søndagen. Spørsmålet jeg stiller er slik. Vil du følge Jesus, eller vil du gå fra han? Vi leser evangelietekster på denne dagen fra evangeliet etter Johannes i det 6. kapittel. Etter dette drog mange av læresveina hans seg unna, og gikk ikke omkring med han lenger. Da spurte Jesus de 12, vil det òg gå bort? Simon Peter svarer, Herre, hvem skulle vi gå til? Du har det evige livs ord, og vi tror og veit at du er Guds heilage. Johannes 6, vers 66-69. Jesus var svært populær og samlet store folkemengder. Han lærte folket med autoritet. Han viste kjærleik uavhengig av status i samfunnet. De fattige og de som var utstøyt hadde en spesiell plass. Han lekte syke, drev ut vonde ånder og reiste opp døde. Han kom for å tjene. En konge, en leier ulik andre. Han kom for å dø, og han sto opp fra de døde. Det vitnet de første kristne om. De var villige til å dø heller enn å gå fra Jesus. Teksten vår er hentet fra en tid da flere valgte å gå bort fra Jesus. Jesus spør her sine næreste, vil det òg gå bort? I starten av Johannes kapittel 6 hører vi at Jesus lekte syke og ga mat til flere tusen. Han var populær. Mange samler seg rundt han. Når han videre underviser folket, kommer han til punkt de ikke forstod eller likte å høre. Mange vender seg bort fra Jesus og følger ikke lenger etter han. Men Peter svarer på vegne av læresveinene, Herre, hvem skulle vi gå til? Du har det evige livs ord, og vi tror og veit at du er Guds heilage. Ja, jeg inviterer konfirmantene, ja, alle til å bruke tid til å sette seg inn i hvem denne Jesus er. Er det en vi vil følge, eller vil vi gå bort fra han? Gi han en sjanse. Mange opplever etter krevende historie og eller dårlige valg å få nytt liv og oppreising i møte med Jesus. Mange har ei trygg tro fra de er små på Gud som viser dem vegen gjennom livet og som en dag skal komme hjem til han når de dør. Den kristne tro har vært og er sentral i verden vår. Historia har vært regnet før og etter Jesu fødsel. Skal vi som enkeltpersoner og samfunn snu ryggen til dette og gå fra Jesus? Jeg utfordrer til gjennomtenkning av dette. Sentralt i Jesu tjeneste var læra hans.
undervisninga hans. Menneskerettene er i stor grad hentet fra Bibelen og Jesu lære. Mennesket sin verdi er ukrenkelig. Du minnes Jesus som fortalte likninga om de 100 sauene. En var gått bort. Gjeteren gikk fra de 99 for å finne den ene. Du minnes det Jesus sa. Hva gagner det et menneske om det vinner hele verden, men taper seg sjel? Han fortalte også likninga om den bortkomne sønnen. Den eldste var hjemme. Den yngste tok ut arven på forskudd og øysla det vekk. Likevel tok faren imot han med åpne armer. Guds kjærlighet er en åpen invitasjon. Det er brytningstid i samfunnet vårt, og mange kjenner på disse brytningene. Svære endringer er på gang. Skal vi drive med i strømmen av andres meninger, ofte styrt av penger og løssluppen moral? Vi og samfunnet må ha en grunn å bygge på. Peter vitner, først sa han, hvem skulle vi gå til? Du har det evige livs ord. Vi tror og vet at du er Guds heilage. Så spør jeg til slutt, hva tror du? Jeg skal nå høre sangen. Å Herre, til hvem skulle vi dog gå hen? Her framført av Anita Skorgan. Å Herre, til hvem skulle vi då gå hen? Du har jo det evige livet. Kun du bærer navnet som synderes venn. Kun du har ditt livsblod oss givet. Hvor fattig vår øde og tom var vår jord, om ikke vi hadde ditt evighetsord, som løfter vår sjel over jorderiks grus og opp mot det himmelske høye. Å Herre, til hvem skulle vi når sorgene fyller vårt hjerte, når ikke det finnes en eneste venn som makter å lindre vår smerte? Hvor godt å få fly til din vidt åpne fang. Du lindrer hver smerte og mildner hvert sang. Du byder som fornum ditt tid og vær still. Og stormer og bølger deg lyder. Befale min ånd og bali og legge min skjelvende hånd i hans som har gått gjennom dødsdagen.
La oss sammen be Herrens bønn. Vår Far i himmelen, la navnet ditt helgast, la riket ditt komme, la viljen din råa på jorda slik som i himmelen. Gjev oss i dag vårt daglige brød, og tilgi oss vår skyld, slik vi òg tilgir våre skyldnere. Og la oss ikke komme i freisting, men frels oss fra det vonde, for riket er ditt, og makta og æra i all eve. Amen. Ta imot velsigninga. Herren velsigne deg og vare deg. Herren late sitt andlet lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gjeve deg fred. Nå skal vi høre salma «Herre til deg får jeg komme», her fremført av Gandal Pikekor og Gunnstein Draugdalen. Oh,